alle sammen, jeg Trym, og det nok en gang tid for deg. Og siste uken før et show er alltid spennende. Og denne gangen så er det kanskje ekstra spennende, både på grunn av alle mesterskapene som skal settes på prøve, men også fordi vi nå vet at dette blir siste store show denne sesongen, da det er hele 10 uker til neste show på grunn av påske og fridager i mai. Ragnarok blir derfor enda viktigere for oss alle, og derfor bør også du sørge for å skaffe deg billett og møte opp lørdag 29. mars, midt i Oslo sentrum. Hele 3 mesterskap skal settes på prøve på Ragnarok. Mesternes slag og alt om dem kan du lese på wrestling.no, som har utfyllende artikler om disse. Forbundskansler Wold har heller ikke klart å holde seg unna konflikt siden han tok rollen som ansikt for Norges Wrestlingforbund. Etter at trøblet med dommerstanden roet seg ned, så har en hittils tilfreds Sven Berg reagert på at han ikke lenger blir satt i kamper. Hvor fra ikke jeg kan? Altså, nå har det jo slik at vi satt der med et åpne antall restere, og da var det en som måtte vite plass. Jeg er en av de mest underholdende. Jeg er den fryktløse! Hva er det? Dette er det ikke noe med. Er det noe med at jeg ikke har kamp her i dag? Ja, du... Vi skal ha det fravet at vi diskriminerer det. På grunn av hemmeligheten ditt, her er klein hemmelighet, og... Vi har lagt alle sammen, hvorfor du ikke har noen kamp i dansen. Vi vet alle sammen hvorfor det er tagpartneren din som har fått titelkampene, som har fått mulighetene. Vi vet alle sammen at hvis det var noen som forbundet og forbundskansler var lettere for at skulle gjøre det stort her enn meg, så var det deg. Fordi en gærning med vette kan det i det minste tjene penger på, men med en krøpling på toppen av karet, så blir vi bare til latter. Ja, nå går det litt langt. Du vet, Sven, du vet at de alle sammen synes synd på deg. Han! Publikum! Jeg synes ikke synd på deg, for jeg liker far. Ja, det er vel neppe noen av de 3 som ble bedre venner etter denne konfrontasjonen. Men NWF er jo ikke bygget på vennskap, men felles begjær om å klatre til topps i en av verdens hardeste kampformer. Vel, på toppen har Garm Støylen tronet lenge, men det kan bli hans Ragnarok når han i helgen skal møte hele 3 utfordrere med hver sin strategi, og alle har samme ønske om å ta over beltet som bevis på at de er Norges beste wrestler. Den kampen opplever du best live ved å kjøpe billetter på billettservice.no, og dersom du er som meg, og helt avhengig av spenningen og energien i rommet som bare et live wrestling show kan gi deg, så vil jeg poengtere nok en gang at Ragnarok blir siste sjansen før sesongavslutningen 7. juni, så glem Bamses fødselsdag og glem blind dates, og ta heller med hele gjengen til Bull i Oslo sentrum nå på lørdag. Med unntak av enkelte offentlige fri- og helligdager, så vil det som vanlig være tid for deg hver torsdag på wrestling.no frem til det. Nå over til ukens kamp, hvor du får se alle utfordrerne til titelen Norgesmester i wrestling. Mine damer og herrer, vi er i Kanonhallen på Løren i Oslo. Dette er selve ikonet på norsk wrestling, Erik Isaksen. Det stemmer, og det vi nå skal få se er årets første kamp i serien Hvem kan slå ikonet? Han har jo hatt denne serien sin over et år, og fortsatt vært uslåelig. Men jeg har også sett en stor personlig forandring i Erik Isaksen under denne tiden.
Ja, det stemmer. Han har blitt mye mer sett. Setter han seg faktisk ute sammen med publikum og diskuterer propagandaen som deles ut på dette her. Det der jo Garm Støylens sporene hovedfenomen. ja. Men la oss gå kort gjennom reglene for Isaksens utfordring, hvem kan stå ikonet. Det nemlig det at kriteriene at du aldri må ha møtt Isaksen tidligere I singles match. Og I fjor så slo hun ribler hit av dem som utfordret ham. Jeg nesten sjokkert over at det fortsatt finnes motstandere til denne utfordringen, men det jo... Altså, det flere som ikke har møtt han I singles match enn det jeg hadde regnet med, altså. Ja, og på Power Slam så så vi også at Stig Slegger Mortensen, som har vært I forbundet I en årrekke, heller aldri har møtt. Nei. Isaksen en mot en. I kveld skal vi jo få se publikumsyndlingen Adrian Storr, men om han ikke lykkes, så har vi andre gode kandidater I for eksempel Handball. Har aldri møtt... Nei, ikke sant? Vi får se om det går så langt da, for dette jo en mann som har hatt en ja, la oss si, et turbulent år da. Det har vært veldig mange store kamper som har inkludert Adrian Storm i kampoversikten, og han jo definitivt en publikumsfavoritt, du kan ikke si noen ting annet, og han får veldig god hjelp av publikummet når han går I kamp. Han teknisk veldig dyktig, og han veldig rask, så når han da møter ikonet på norsk wrestling, Erik Isaksen, så vil dette bli en veldig spennende kamp, og en teknisk kamp. Det skal det ikke være noe tvil om. Nei, overhovedet ikke. Jeg nevnte det at Isaksen har jo gått gjennom en ja, liten personlighetsutvikling også, fordi han har jo vært... Ja. Det ser jo rett og slett ut som om han har blitt en bedre fyr etter hvert. Han har jo blant annet frastøtt Daniel Sebastian og kranglet med han. Og ja, det vet jeg ikke helt om han har blitt frastøtt, men den var jo... Ja, kanskje jeg på tynn isen da? Nei, altså, de kranglet jo stort etter denne militærtiden, det gjorde det. Nei, jeg bare synes han virker som en endret mann, altså. Nei, det har du jo helt rett I. Han viser mye, mye større respekt for motstanderne sine enn det han har gjort. Ja, og kivtriksa borte, og... Ja, Adrian nede I matta først. Og dommeren da Markus Lex. Se her, ja, tempo oppe. Den holdt ikke, men Adrian vet å bruke situasjonen. Bommer Klaustein, og det går fort. Og Isaksen I matta allerede. Doctor Hold, og Adrian har en hånd og en lås. Sa kampen kom til å bli teknisk og gå fort. Ja, den kan bli... Har du merket hvor mange pinforsøk som allerede har vært skjedd? Ja, den kan bli fort ferdig, og den kan være ferdig nå. Oi! Nei! Oh! Rullet over der. Dette veldig, veldig bra, altså. Mindre erfarne enn Adrian Storm hadde gitt seg for lenge siden der, tror jeg. Ja. Det jo morsomt å se også, altså Isaksen har jo da møtt alle de han ikke har møtt I singlesmatcher tidligere, så han har jo da fått møtt alle forskjellige typer motstand da. Ja, han har det. Og denne her kanskje litt mer overraskende på han, for Adrian Storm har jo et tempo og teknikk som kan minne veldig mye om Isaksens eget. Ja, vi kan si det at Adrian har jo lært ekstremt mye av det han kan, har jo lært fra Isaksen. Spørsmålet jo, har Isaksen lært bort alt han kan? Det vel neppe tilfelle. Og der det allerede, altså Isaksen låst nå. Veldig mye teknisk wrestling her, altså.
Og det veldig mye låser og strekke muskler og, og rett og slett slite ut motstanderen sin, det får jeg gå på. Og han kommer til å løs, og det nå det Isaksen som har kontroll med en armlås. Nei, og slipper ikke låsen, men jo, Isaksen klarer å bli seg ut. Han, så det jo alltid like mange forskjellige teknikker på å vinne en wrestlingkamp som det finnes wrestlere. Men denne her, hvor det om å gjøre å slite ut og, strekke ut motstanderen sin til de ikke klarer mer, det jo en av de i, som krever mest kompetanse, for å si det sånn. Vi har jo disse som rett og slett bare store og sånn type Sam Hain som, går inn og slår og denger deg sånn at motstanderen rett og slett blir slått ut. Så har vi da disse to som veldig tekniske og, bruker hurtighet og smidighet og kan mye anatomi, disse gutta, tror jeg. Når alt kommer til alt, så har også begge disse her to store grep som, nokker ut. Isaksen har jo 5-5. Ja, absolutt. Og Isaksen driver, mens Adrian har, jo den der double foot-stompen sin fra, toppgrepet, samt Aurora-driveren som har satt ut flere motstandere. Ja, de har en ganske greit repertoar, begge disse gutta, ikke noe tvil om det. Det ikke så ofte du får se dette her, altså. Dette her synes jeg en, perle av en kamp. Du ser Isaksen altså, virkelig knytter Adrian Storm til akkurat den formen Isaksen selv ønsker han skal være. Ja, det... Legg merke til, det veldig fair game, altså. Det veldig fair play. Ja, jeg tror Isaksen har lyst til å vinne det her på, rettferdig vis. Han, har jo forstått gjort det også i de siste operene mot Legger, for eksempel. Var jo en, ja, spesielt altså Powerslam-matchen. Altså, jeg tror det, det var en tankevekke for Isaksen. Når plutselig hele karrieren hans faktisk stod på spill i denne kampen. Og han avsluttet karrieren til Stig Slegga Mortensen når han vant. Altså, det jo det noe å tenke på det ditt. Sitter i hodet ditt når du har avsluttet karrieren til en annen wrestler. Se på dette grepet her. Det en slags Japanese stranglehold her. Og det gjør ekstremt vondt for ryggen til Adrian som kommer seg rundt. Adrian går rundt, men låsen slippes ikke. Nei, det blir noe med et suplex. Og en pinforsøk. Nei, det visste ikke... Det er helt enig matta. De mener dommer Markus. Så det blir en uppercut i stedet. Og en til. Dette jo en av de andre teknikkene. Rett og slett slå den andre så svimete at de begynner å miste kontroll. Ja, en saftig albu der sender Storm ned i bakken. Og der blir Storm fanget. Ta kanskje, nå er det, en Boston Crab. Eller nei, det er en Giant Swing. Rundt og rundt gården. Og der blir han dumpa. Uten apropos sørge for at motstanderen din blir svimmel. Den der skal du slite med en liten stund. Ja, du ser Adrian kave seg til repa. German suplex! Og der har vi en pin. Det blir bare to. To. Det blir bare to. German suplex er ekstremt smertefullt for, nakken. Og du ser at Adrian holder seg til det berørte stedet. Isaksen klapper i gang publikum, og de velger faktisk å velge på Adrian. Nei, det er noen som roper Isaksen så altså. Åh, det var høy! Åh, det var så høy! Åh, Rana! Er Storm tilbake? Er Adrian Storm tilbake? Absolutt! Absolutt! Se tempo nå! Se tempo nå! Isaksen tar Adrian Storm! Wow. Og det! Tilt World Backbreaker der for Isaksen. Vi... Så hadde vi slitt for tidlig, for Storm ble... Jeg trodde lenge det der var Adrian Storms. Åh, hva skjer der? Hva skjer? Ja, lenge kom han ikke. Markus var jo helt i hjørnet. Snakk om at dommeren er mart opp i hjørnet. Ja.
Isaksen klapper i gang publikum med venstre hand, lykkes i å klappe i gang en chant for sin motstander. Neida, det folk som roper Isaksen her også, men... Butterfly suplex. Han fortsetter å angripe ryggen til Adrian Forstryggen, og det en Kimura der. Han fikk den ikke helt inn. Jo, der har han den inne. Kimura er et ekstremt dødelig grep. Mye brukt i MMA og annet submission-idrett. Dette er et submission-grep som virkelig tærer på Adrian Storm. Men han klarer å rulle til Reipa. Men du ser at når både ryggen og armen til Storm kraftig berørt. En smekke til Storm der før han sender han inn i hjørnet og klar med en close line. Møtes av en albue. Og han holder ikke for å felle Isaksen ennå. Ja, men hva med sparken nesten? Men dette da, en til. Nei, det blir en power slam. Og så vet vi hva som kommer, det en senton. Pannekaka, som Isaksen kaller den, og der ser du lufta gikk ut av Adrian. Er det nok for å holde nede? En, to, og nei. Nei, det var ikke nok for å holde han nede. Adrian må slite både med å puste og være svimmel og ufattelig sliten nå. Absolutt. Så du kan ikke måle styrke mot Isaksen, tror jeg. Så det teknikken som må fram. Finn på noe lurt nå, Adrian. Ja, Prensen. Ja! Av kontre. Oi! Calf kick på Isaksen som går ned, og det ser ut som Adrian får ekstra krefter fra publikum. Hva er det han signaliserer for nå? En rana, men den blir kontra. Powerbomb. Til to etter en powerbomb, faktisk. Kun til to etter den powerbomben. Isaksen må jo være forundret nå over den der utholdenheten til Adrian Storm her. 10 minutter. Men Isaksen, altså, han har enda ikke dratt fram Isaksen-driveren. Han har enda ikke dratt fram søvndysøren. Han vet han har et par S til i ærmet. Og han har Boston-klubben der. Dette er forferdelig smertefullt. Dette er vondt. Eneste måten å redde seg ut av den her er at Adrian kommer seg i tauet, og Isaksen må bryte grepet. Adrian finner ikke det. Der har han funnet tauet som er nærmest. Adrian har 2 centimeter igjen! Neida, Isaksen vet hvor han er i ringen. Han blir dratt ut til midten! Adrian Storm prøver å svømme seg til ringen, til tauet. Neida. Denne krabba her er vanskelig å komme seg ut av. Og kontrer det! Men det finnes en kontrer til et hvert grep. Og det fant Adrian på nå. Ja, ja. Isaksen må være forundret nå, altså. En hodeskalle. Han skaller ned Adrian. Men Adrian er fortsatt med. Og double clothesline. Og begge er ute. Begge nede. Begynn å telle, Markus. Begynn å telle. Det kan bli uavgjort. Det kan ha en uavgjort situasjon. Det er altså ingen som har klart å slå Isaksen i denne utfordringen han har hatt nå i over et år. Men Adrian Storm viser her Isaksen ting som... Ja, jeg vil jo si at her er det kanskje den største sjansen noensinne for å klare å vinne over Isaksen. Altså. Adrian har virkelig gjort en genial innsats denne her. Selv om han sliter. Men han svarer altså. Og her har vi duellerende European uppercut. Kanskje litt... At Adrian Storm fortsatt henger med er helt utrolig, men han gir alt. Er det en til? Ja, det er en til inn. Og de begge to gir løs på hverandre, og det ser ut som det er Adrian Storm som nå klarer. Nei, der får han en støvel midt i gangen. Ja, det stopper det meste av det, dessverre. Så nøye om du har størrelse 44 eller 46 når du møter deg i trynet i den hastigheten. Nei, men han går ikke til tilfall. Han skal edde Isaksen driver da. Søvndisseren. Nei, det er driveren. Det er driveren. Det er driveren.
Ja, den begynner jo likt forsøkelse. En, to, nei da! Kveiler seg ut av pinfallet der, Adrian. Han skal ikke falle. Adrian Storm har blitt powerbomba. Han har fått Isaksen driver. Eneste Isaksen har igjen I arsenalet som pleier å sette punkten på de fleste søvndysseren. Ja. Oi, oi, oi. Boom. T-bone! Og Adrian! Hvor får han kreftene ifra? Får han fra publikum? Han skal opp! Vi snakker om dobbeltstampen fra Adrian Storm. Ja! Nei! Og det ble det bare to! Han tråkket jo I ansiktet! Adrian, kom igjen! Kom igjen, du må fortsette, Adrian. Hvis du skal ha sjanse, må du fortsette nå. Kom igjen, Adrian. Det helt, helt utrolig. Isaksen reverserer og sender Adrian inn I tauet. Og her... Søvndysseren! Der søvndysseren. Og det over. God natt til Adrian. Søvndysseren, en, som har satt punkter for alle. Det to over. To! Det to. Han kom seg ut av søvndysseren. Han har sparket ut av søvndysseren. Denne søvndysseren har jo satt punktum på de fleste av utfordringene mot Isaksen. Hvem kan slå ikonet? Det ser ut som Adrian Storm har en reell sjanse fortsatt. Ja, nå, han fremdeles med I kampen. Åh, Men han ikke I en spesielt god posisjon akkurat her. Nei, det ser ut som han skal bli superplekset her av Isaksen. Det vil nok sette en stopper for ryggen hans, men han dytter Isaksen. Og det kan bli en ny dobbeltfotstamp. En ny fotstamp fra topprepet. Men Isaksen ruller. Og bommer med da. En security. Og Isaksen nede, og han ser stjerna, og han ser måna og planeta. Og det Aurora Driver fra Adrian. Ja! Yeah! Yeah! to! Nei! Det to! Nå det Adrian Storm som ikke kan tro det han ser, og ikke han heller ikke tro det han ser, for det en helt fantastisk kamp. Andre forsøket til Adrian her som ikke gikk etter planen, men det ingen grunn til å stoppe. Du må fortsette, Adrian. Du må fortsette, Adrian. Og det søvndysseren! Isaksen! Søvndysseren! Nei! Nei! Small package! En, to, tre! Ja! Og nei, Adrian Storm! Adrian Storm har slått ikonet! Har du sett på maken? Adrian Storm har slått ikonet! Etter ett år og utallige forsøk så det endelig lykkes noen å slå Erik Isaksen. Isaksen kan jo ikke forstå hva som nettopp har skjedd. Hvordan han reagerer? Han strekker ut en hånd! Dette en sportsmann av dimensjoner. Han har nettopp tapt. Han har mistet seiersjekken sin. Han har ikke tapt på over ett år. Og han viser Adrian Storm den fulle respekt ved å ta han I hånda og gratulere med seier. Dette helt fantastisk. Det gamle Isaksen har jo hatt mange muligheter til å angripe Adrian bakfra, men han gjør det jo ikke. Nei, som jeg sa, Isaksen har blitt en bedre mann, altså. Han har forandret seg. Altså, han har nå møtt absolutt alle de gårdene han møter I forbundet I en eller annen setting. Og det var flere igjen som kunne vært med, for eksempel Cannibal, som du nevnte, kunne ha utfordret han. Kunne det. Men det nesten med at utfordringen... Nei, dette veldig bra, altså. Dette veldig bra. La oss høre på Isaksen hva han har å si. Isaksen skal si noen ord nå, da. For en match. Vi har hørt at OL så har Norge hatt noen unnskyldninger om svøring og diverse sånne ting som har forårsaket at jeg har tapt. Jeg skal ikke skylde på at jeg ikke har pusset skoene mine. De blanke nok. Jeg skal unnskylde meg med én ting. Og jeg veldig fornøyd med kampen, for den skikkelig god. Adrian, han var hakket bedre enn meg I dag. Jeg tror ikke helt Isaksen får med seg hva som skjer bak ryggen hans. Altså. Nei, la oss se hva som skjer her. Det hele Ingo Nytelsen ute. Og jeg vet også
taper. Jeg innrømmer det. Han er ikke innrømmer i dag. Erik! Hei, vi har møtt deg en gang i Kongen på Høyen en gang. Nå skal jeg etter meg en gang. Men du har sagt poeng med det at du trenger ikke unnskylde deg for noen som helst ting, Erik. Det siste året har jeg sett Norges Wrestlingforbund misbruke det absolutt aller største talentet. Den beste wrestleren vi har hatt her noensinne. Hadde ikke det vært for Erik Isaksen? Ikonene Erik Isaksen, grunnleggeren av Norges Wrestlingforbund. Så er det ingen av oss, hverken meg, deg, en stygge kvinne der borte på første rad, feite kjærlighet der borte på bakerste rad. Ingen av oss hadde vært her. Og jeg synes det er en elendig jobb av styret å putte deg som et forbannet springbrett for nye tapere. Som Adrian Storm, Sven Berg, Russland. Så jeg gir deg et godt tilbud, i stedet for å stå alene. Så kan vi stå sammen. Hva er dette for deg? Du står sammen med oss! Har du vinnet denne på sånn billig eBay, eller? Isaksen snakker mer. Nei. Men da det i hvert fall avklart da, for en gang for alle. Den maskerte bergenseren. Ja, nå er det... Nå er det ikke noe mer tvil om det. Ja, kanskje nå. Nå skal de... En dobbelt suplex på gang her. Vi må få noe hjelp her. Vi må plinge. Og her kommer Adrian Storm. Her kommer Adrian Storm for å hjelpe motstanderen fra litt siden. Og Incognito skygger banen. Ja, Incognito er jo kjent for å bruke de skittende triksene og oppføre seg som en flokk med hunder, altså. Ja, på forum. Men der ser du også Adrian Storm. Han er et stort menneske, og igjen så kommer det veldig tydelig fram at Isaksen også fortjener absolutt all respekt for alt han har gjort. Absolutt alt. Disse to var motstandere for kort tid siden. Isaksen tørker seg ræva med masken og forlater ringen. Vi har vært vitne til en heidundrende kamp mellom Adrian Storm og Erik Isaksen. Og vi har også vært vitne til et rekrutteringsforsøk da den maskerte banden kjent som Incognito. Et resolutt nei. Det var noen som var dårlige tapere, og så ser vi at de som gikk inn i kampen som motstandere går ut av den som venner. Der ser vi også, altså tag-divisjonen har endret seg. Isaksen og Daniel Sebastian kommer nok neppe til å tagge igjen. Men det kan hende vi har noen nye tag-partnere i Isaksen og Adrian.
Det var alt for I dag. Vi sier tusen takk, og minner deg på at hver torsdag tid for deg på wrestling.no.